Han bare og han så, sa og bare så et eller ringte annet vi siden her. jeg vet. Bakkesbjørn! Jeg følger med! Det er her det skjer! For helvete! Jævla idiot! Jeg sa vi bryter oss inn her! Kjeften på deg! Kan ikke dere begge holde kjeften? Dere er dum som brød. Jeg vet hvor vi skal bryte oss inn. Og dere skal bare holde kjeft. For jeg har det her under kontroll. Så det er bare dere to dumpappa som gjør det dere får beskjed om. Helvete. Ja, og der var dere begynt å slåss. Ja, nå er du ferdig. Er det alt du har, Baggesbjørn? Ja, kom igjen da. Opp med nevene. Nå, herregud. Skal vi ikke bare dra over Robin her banken? Er det så jævlig vanskelig? Kjartan, hva du gjør her? Jeg har ikke sett deg på flere år.